Nå skal du få høre eventyr om en tyri hans, som fikk kongsdattera til å flir. Det var en gang en konge som hadde en datter. Hun var så vakker at hun var navngjeten både hvitt og brett, men hun var så alvorlig av seg at hun aldri kunne le. Og så var hun stor på det at hun sa nei til alle som kom og fridde til henne. Og ikke ville hun ha noen, om de var aldri så ille, enten det var prinser eller herremenn. Kongen var lei av dette for lenge siden, og syntes at hun kunne gifte seg, hun som andre. Hun hadde ikke noe å vente etter. Hun var gammel nok, og rikere ble hun ikke heller, for halve riket skulle hun ha. Det var morsarven hennes. Så lot han lyse opp på kirkebakken, både fort og snart, at den som kunne få datter hans til å le, han skulle få ha henne og halve kongeriket. Men var det noe som prøvde seg og ikke kunne få det til, skulle det skjæres 3 røde remmer av ryggen hans og strøs alt i. Og det er sikkert at det ble mange såre rygger i det kongeriket. Det kom friere farene både fra syd og fra nord, og fra øst og fra vest, og trodde det var ingen sak å få kongsdattera til å le. Og rare karer var det også som kom. Men alle de apefanter det var, og alle de apefinter de gjorde, så var kongsdattera like stø og alvorlig hun. Tett ved kongsgården bodde det en mann som hadde 3 sønner. De fikk også spurt at kongen hadde lyst opp at den som kunne få kongsdattera til å le, skulle få henne og halve kongeriket. Den eldste ville vei først, så strøk han av gårde. Og da han kom til kongsgården, sa han til kongen at han ville nok friste å få kongsdattera til å le. Ja, det er vel nok, sa kongen. Men det kan visst lite nytte, min mann. For her har det vært så mange som har prøvd seg. Dattera mi er så sorgfull at det ikke nytter. Og jeg ville nødig at flere skulle komme i ulykke. Men han mente det skulle nok nytte. Det kunne ikke være så farlig en sak å få en kongsdatter til å le for ham. For de hadde ledd så mange ganger av ham, både fornemme og simple, da han tjente soldat og eksersjerte under Nils Fløyman. Men det hjalp ikke. Kongsdattera var like stø og alvorlig. Så tok de ham og skar 3 breie, røde remmer av ryggen hans, og sendte ham hjem igjen. Da han vel var kommet hjem, ville den andre sønnen i vei. Han var skolemester, og en underlig figur til kar var det. Han var låghalt, og det så det forslo. Best han var liten som en guttunge, reiste han seg på det lange beinet sitt, og ble så stor som et troll. Og til å legge ut var han riktig svær. Ja, han dro da til kongsgården og sa han ville friste å få kongsdattera til å le. Det var ikke så rent ulikt enda, mente kongen. Men Gud trøste deg, får du henne ikke til, sa han. Remmene skjærer vi breiere fra hver som prøver seg. Skolemesteren strøk ut på tråkka. Der stilte han seg opp utenfor vinduet til kongsdattera. Og han prekte og messet etter 7 prester og leste og sang etter 7 klokkere, som hadde vært i bygda der. Kongen lo så han måtte holde seg i svalstolpen. Og kongsdattera ville til å dra på smilen hun òg. Men så var hun like stø og alvorlig igjen. Og så gikk det ikke bedre med Pål skolemester enn det hadde gått med Per soldat. For Per og Pål hette de, må vite. De tok ham og skar 3 røde remmer av ryggen hans og strødde salt i. Og så sendte de ham hjem igjen. Så ville den yngste i vei. Og det var tyri hans. Men brødrene lo og gjønte av ham og tedde ham de såre ryggene sine. Og faren ville ikke gi ham lov, for han sa det kunne ikke nytte for ham, som ikke hadde noe vett. Ingenting kunne han, og ingenting gjorde han. Han satt bare i peisen som en katte, og grov i oska og spikket tyrestikker. Men tyret hans ga seg ikke. Han gnålte og gno så lenge til det ble kjei av gnålet hans. Og til sist fikk han lov til å gå til kongsgården og friste lykka. Da han kom til kongsgården, sa han ikke det at han ville få kongsdattera til å le, men han ba om han kunne få tjeneste der. Nei, det hadde ikke noen tjeneste til ham. Men tyret hans ga seg ikke for det. De kunne visst ha bruk for en til å bære ved og vann til kokkejenta på en slik en stor en gård, sa han. Ja, det syntes kongen ikke kunne være så ulikt. Han var vel kjei av gnålet, han sa han òg. Så skulle tyret hans få lov til å være der, og bære ved og vann til kokkejenta til sist. En dag hun skulle hente vann i bekken, fikk han se en stor fisk som sto under en gammel furerot som vannet hadde skåret jorda unna. Han satte bøtta si så sakte under fisken.
Men da han skulle gå hjem til kongsgården, møtte han en gammel kjæring som leide på ei gullgås. «God dag, bestemor», sa Tyri Hans. «Det var en ven fugl du har, og så gilde fjør da. Det lyser av en lang vei. Hadde en slike fjør, kunne en slippe å spikke tyristikker», sa han. Kjæringa syntes vel så godt om fisken han sa det bøtta si, og sa at ville han gi henne fisken, skulle han få gullgåsa. Og den var slik at når noen rørte ved den, ble han hengende fast, bare en sa, «Vil du være med, så heng på!» Ja, det bytte ville Tyri Hans gjerne gjøre. «Fugl er vel så bra som fisk», sa han med seg selv. «Er den slik som du sier, kan jeg gjerne bruke den til fiskekrok», sa han til kjæringa, og var vel fornøyd med gåsa. Han hadde ikke gått langt før han møtte gamle kjæring til. Da hun så den fine gullgåsa, måtte hun bort og kramse på den. Hun gjorde seg så søt og lekker, og så ba hun Tyri Hans om hun fikk lov til å klappe på den pene gullgåsa hans. «Kan så», sa Tyri Hans, «men du får ikke nappe fjøra av henne.» I det samme hun klappet på fuglen, sa han, «Vil du være med, så heng på.» Kjæringa sleit og reiv, men hun måtte henge med enten hun ville eller ikke. Og Tyri Hans gikk fremover, som om han var alene med gullgåsa. Da han hadde gått et stykke til, traff han en mann som hadde noe uttalt med kjæringa for et spikk hun hadde gjort ham. Da han så det, at hun stridde så hardt for å bli fri, og skjønte hun hang så vel fast, syntes han trygt han kunne gi henne en dult som takk for sist, og så spente han til kjæringa med den ene foten. «Vil du være med, så heng på», sa Tyri Hans, og mannen måtte følge med og hinke på ett bein, enten han ville eller ikke. Og når han reiv og sleit og ville løs, var det enda verre, for da var han ferdig til å dette baklengs rett som det var. Nå gikk de et godt stykke, til de kom bort imot kongsgården. Der møtte de smeden til kongen. Han skulle til smia og hadde ei stor smietang i hånden. Denne smeden var en gap, som støtt var full av leven og fantesreker. Og da han så dette følge komme hoppende og hinkende, lo han først og han stod tvikroket, men så sa han, «Det er nok en ny gåseflokk prinsessa skal ha det. Skal tro hvem som er gasse og hvem som er gås av dem.» «Det må vel være gassen han som rugger i forveien.» «Gåsa, gåsa, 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 gåsa», lokket han og kastet med hånda som om han strødde korn for gjestene. Men flokken sanset ikke. Kjæringa og mannen så bare arg på smeden for det han gjorde narr av dem. Så sa smeden, «Det skulle være artig å holde hele gåseflokken så mange det er.» For han var en sterk mann, og så tok han tak med smietanga bak enden på den gamle mannen. Mannen bare skreik og vrei seg, mens Tyri Hans sa, «Vil du være med, så heng på!» Så måtte smeden også med. Han slo noe kryll på ryggen, tok spentak i bakken og ville løs, men det hjalp ikke. Han satt så fast som han var skrudd inn i det store skruestedet i smia, og enten han ville eller ikke, måtte han danse med. Da de kom fram mot kongsgården, for gårdshunden imot dem og gjødde som det var skrubb eller langfant. Og da kongsdattera skulle se ut gjennom vinduet hva som var på ferde, og fikk se dette taterfølget, satte hun i å le. Men Tyri Hans, han var ikke fornøyd med det. «Bi litt, skal du nok få latterdøra bedre opp», sa han, og gjorde en vending bakom kongsgården med følget sitt. Da de kom forbi kjøkkenet, sto døra oppe, og kokka holdt på å stampe i grøten. Da hun fikk se Tyri Hans og flokken, kom hun farende ut i døra, med tvara i den ene hånda, og kokkesleiva full av rykende grøt i den andre, og lo så hun ristet. Og da hun fikk se at smeden var med, slo hun seg på låret og satte så i å stole. Men da hun hadde ledd riktig ut, syntes hun også at gullgåsa var så fin at hun måtte bort og klappe den. «Tyri Hans, Tyri Hans!» skrek hun og kom løpende etter med grøtsleiva i neven. «Får jeg lov å klappe den vene fuglen du har?» «La henne heller klappe meg», sa smeden. «Kan så», sa Tyri Hans. Men da kokka hørte det, ble hun sint. «Hva er det du sier?» skrek hun, og dreiv til smeden med grøtsleiva. «Vil du være med, så heng på», sa Tyri Hans. Så satt hun fast hun også. Og alt hun skjente, og alt hun sleit og reiv, og så vill hun var, så måtte hun hinke med. Men da de kom utenfor vinduet til kongsdattera, sto hun og ventet på dem. Og da hun så de hadde fått med kokka, både med grautslev og tåre, slo hun opp hele latterdøra og lo så kongen måtte støe henne. Så fikk Tyri Hans prinsessa og halve kongeriket. Og bryllup holdt de, så det både hørtes og spurtes.